Sylting og hermetisering. Sylting og hermetisering er konserveringsmetoder for matvarer. Konserveringsmetodene brukes spesielt til frukt, bær, fisk og fiskeprodukter, kjøtt og kjøttprodukter, samt grønnsaker. Sylting. Sylting er en konserveringsmetode som brukes spesielt til frukt, bær og grønnsaker. Sylting skjer på to forskjellige måter. Sukkersylting med bruk av sukker. Sursylting med bruk av syre, blant annet eddik. Ved sukkersylting har frukt og bær et naturlig innhold av sukker og pektin, som er avgjørende for den endelige smaken og konsistensen. Rørte bær er den enkleste formen for sukkersylting. Friske bær tilsettes da sukker og røres sammen. Man øker holdbarheten ved å koke de rørte bærene. For ytterligere å øke holdbarheten kan bærene tilsettes pektin, gjerne i form av syltepulver. Det varmebehandlede syltetøyet fylles i varme, steriliserte glass, som forsegles. Glassene settes på hodet og avkjøles for at ikke mikroorganismer skal få utvikle seg. Ved nedkjøling vil innholdet få mindre volum, slik at det får undertrykk og blir hermetisk forseglet. Sukkersylting var tidligere en fast høstaktivitet i norske husholdninger. Men i dag dominerer industriell fremstilling. Jordbær, bringebær, rips, solbær og stikkelsbær er populære råvarer for sukkersylting, i tillegg til viltvoksende bær som blåbær, tyttebær, rognebær, bjørnebær og molter. Frukt som epler, pærer og plommer er også velegnet til syltetøy, marmelade eller mos. Til sursylting benyttes eddik produsert av for eksempel vin. Denne syltemetoden brukes stort sett til grønnsaker. Varmebehandling av råvarene er viktig for å bryte ned mikroorganismer, men råvarene skal ikke varmebehandles lengre enn nødvendig for å bevare mineraler og form. Den varmebehandlede råvaren fylles i varme, steriliserte glass, bokser eller plastposer som forsegles. Deretter er rask avkjøling viktig for at ikke nye mikroorganismer skal få utvikle seg. Ved nedkjøling vil innholdet få mindre volum, slik at det får undertrykk og blir hermetisk forseglet. Sursylting av rødbeter, løk og sølvløk, blomkål, tomater, gresskar og squash brukes til å lage pickles. Pickles lages ved at råvarene legges i saltlake og deretter i glass, bokser eller plastposer og fylles med en saltlake av eddik, krydder eller annen smakstilsetning. Hermetisering. Hermetisering er en metode for å konservere matvarer. Hermetisering er konservering av matvarer som kjøtt og kjøttprodukter, frukt, fisk og fiskeprodukter, lagt i lufttett emballasje og sterilisert. Emballasjen er som regel forseglede metallbokser, som blir sterilisert ved oppvarming til 121 grader i 3 minutter, slik at alle bakterier dør. Steriliseringen gjør at den lukkede hermetikken merkes etter dagens regler med en holdbarhetstid på 3-5 år. Metallbokser er plastbelagte innvendig for å unngå rustdanning. Hermetikk behøves ikke lagres på kjøleanlegg. Lagring på dagligvarelager ved romtemperatur er tilstrekkelig. Hermetisering i glass er også brukt. Her kjenner vi typen Norgesglass i forskjellige størrelser med gummipakning og glasslokk. Produksjonsmetoden er den samme som for hermetisering i metallboks. Siden glass er gjennomsiktig, bør ferdig hermetikk oppbevares mørkt og kjølig. Kjente hermetiserte produkter er blant annet joikakaker, makrell i tomat, sodd og frukt som ananas og fersken.